Krekar har den siste tiden vært ute i hardt vær etter at italiensk politi har siktet ham for å lede et internasjonalt nettbasert terrornettverk. Ja, hva har du å si til disse påstandene, Mulla Krekar? Det er ikke terrornettverk jeg har laget. Jeg har laget en sosial nettverk. Sosialt nettverk? Ja, jeg har laget sosiale medier, ikke sant? For mine venner som bor i utlandet eller som sitter i fengsel. Det heter Krekbok, og der kan vi kontakte hverandre. Krekar webdesign. Altså, du kan jo ikke påstå at dette bare er for å holde kontakten. Altså, dere snakker på nettet om jihad og steining. Ja, men folk bare misforstår. På Krekbok så kan alle lage sin egen jihad. Du har jihad for oss som vil ha mot i brøstet på DVD. Du har jihad for oss som vil ha urge på stor flaske. Du har jihad for oss som vil ha so-o-sjokoladen tilbake i butikken. Men uansett, altså, hva med steining? Ja, men det er med som likes på Facebook. Bare at på Krekbok så kaster vi stein på alt det vi ikke liker. Krekar webdesign. Men du kommer jo ikke unna med å ha snakket om bomber. Ja, det er bomber. Vi har snakket om bomber på offentlige steder hvor vi samler mange mennesker, skaper litt liv og røre. Det er flashbomb. Tenk på flashmobs. Det er flashmobs jeg tenker på, ja. Det er ikke rart at folk misforstår. Nei, det er ikke rart. Jeg har laget en annen app. Mm. Vil du se den? Ja, gjerne det. Den heter Instamulla. Og det er en bildedelingstjeneste som ikke må forveksles med min pulverkaffe Instantmulla. Men det skal jeg ikke snakke om nå, for Instamulla, det er en bildedelingstjeneste for bare for mullaer. Men jeg har laget en annen app. Ja, som er ganske bra. Den heter Snapchat. Tygg litt på den. Krekar webdesign. Altså, er det litt som Snapchat? Det er nesten, men ikke helt. For den har noen gøye ting med seg. Vil du se på den? Bare se der. Nå kan du se deg selv. Så må du trykke på skjermen, så den merker trynet ditt. Ja. Sånn, ja. Se der, nå er du fin. Nå er du, hvis du er en vantro hund uten skjegg, så kan du få skjegg. Ta neste. Mm. Se der! Nå er du ordentlig kvinne. Ingen vil se det dumme håret ditt, vet du. Da nesten er du grei. Mm. Så da står det hev øyenbrynene, da må du gjøre det. Det er min humor, da. Den kan du sende til alle de feige vennene dine, vet du. Det er gøy. Takk for at jeg kom her i dag, Krekar webdesign.